var jeg så ulykkelig at jeg hadde lagt igjen en bok med noen andakter hjemme. Jeg var sikker på den lån den skulle ligge, men det gjorde den altså ikke. Så da blir det litt forandring på det jeg hadde tenkt, men det går da greit. Da blir det andaktsordet hentet i dag, eller i kveld, fra første brevet til Johannes. Og det første kapitlet. Og vi skal lese fra den siste halvdelen av vers 7. Den siste meningsfullte halvdelen av vers 7, kan vi si. Altså, jeg leser ikke innledningen til verset, men jeg leser da det som vi kaller for vers 7b. Det begynner på konjunksjonen og. Og vi leser da i Jesu navn. Og Jesu Kristi, han sønns blod, renser oss fra all synd. Og Jesu Kristi, hans sønns blod, renser oss fra all synd. Slik lyder Herrens ord. Herre Gud, himmelske Far, dette var ordet til oss. Hellige du oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Det er det ord i Bibelen som forstår vi henger ihop, og det gjør jo dette verset her, det henger jo ihop, men samtidig er det mange som leser det slik at det ene blir en forutsetning for det andre. Det gjelder også vers 9, der det står, dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så at han forlater oss syndene og renser oss av det. Så legger de til forutsetning, ja, hvis jeg bekjenner mine synder. Og da ødelegger vi det nok. For da er budskapet ikke et evangelium, men det er heftelser ved budskapet. Der ligger ting i budskapet som gjør at det er hvis du er slik og slik, og hvis du gjør det slik og slik, da. Og det var en gammel kvinne visionær som gikk opp etter at jeg hadde hatt denne teksten her, og var veldig misfornøyd med meg. Og hun kjærte ikke på meg offentlig, men det hun sa, det var i grunn av en skarp kritikk av min andakt. Og hun sa det slik, ja. Dersom vi vandrer i lyset, så da renser Jesu blod. Da var det ikke mulig for meg å sitte stille, da måtte jeg gå opp igjen og si at kjære søster i Herre, det er ikke tilfelle. Det er en varedeklarasjon knyttet til Kristi blod. Altså en bruksdeklarasjon, altså hvordan er dette blodet? Det er det som ligger i det siste jeg leste nå. Hvordan er og hvordan virker dette blodet? Jesu Kristi, hans sønns blod, renser oss fra all synd. Det er noe du skal vite. Det er noe som er fast og sikkert og sant at slik er Jesu blod. Et slikt blod var det som ble utøst på Golgata kors. Et slikt blod var det som ble forkynt i ved nådestolen på den store forsoningsdagen. I det aller helligste, når ypperste presten gikk inn med et lyteløst, rettferdig blod, så var dette blodet altså slik at det kunne stille Guds dom og vrede tale bort fra Israels hus. Det er veldig saker, ikke sant? Jo, sier du, men de måtte jo ha bruk for det. Du skjønner det at det er å rote det skikkelig til å tenke sånn.
Du tenker sikkert sånn du òg. Og mange ganger vi predikanter synes å bli veldig hjelpeløse, nettopp fordi det synes som at folk har så lite bruk for dette. Og det er sant, det er en ulykke det, at folk ikke har bruk for det. At det er et ord her som synes ikke har fått ramme, som ikke har fart noe til hjertet, for du greier ikke å ta deg til å se det heller. Jo da, det er sant det. Men det er du som sitter på hyggekvelden i kveld, trenger å få høre, særlig du som undrer deg over om du kan få være Guds barn. Eller du som undrer deg over hvor du skal gå for å kunne bli et Guds barn. Fordi det har gått opp for deg at det er visst ingenting du kan bringe til torgs for å bli Guds barn. Du har ikke noe å gi Gud. Du har ikke noe som helst du kan komme frem for Han med og på en måte betale deg inn i himmelen. Det finnes ingenting. Ikke din beste kristendom. Selv min beste tro er svak, synger vi en gammel sånn. Da trenger du å høre hvordan dette blodet faktisk er. Hvilken kraft det er. Hvilken makt. Hvilken evne dette blodet har. Hvilken egenskap kan vi si det har. Min mor, hun gjorde noe som far min ikke var så veldig glad for. Men han måtte gi seg til slutt. Det var et blad som heter Alle kvinner. Det er sikkert noen av dere litt eldre damene her som kjenner til Alle kvinner. Med Klara Krok og hele greia. Ja, Jyland, jeg ser det, at det er noen der som da gjenkjenner på smilebåndet. Min mor, hun ville gjerne ha det bladet. Fordi at det var så mange gode oppskrifter der. Og det var forskjellige andre ting også der. Av slike mønster og forskjellige ting som hun gjerne ville ha. Og til slutt så klarte hun som kvinner fest å vende min fars hjerte, holdt jeg på å si, til de fremmede guder. Hun klarte å vende hans hu dit hen at han også hadde lyst på noen av disse gode oppskriftene som hun kunne lage mat i seg av forskjellige ting. Så hun fikk lov da til å kjøpe dette bladet. Hun holdt det aldri fast, men hun fikk lov å gå på kiosken og kjøpe. Blant annet så sto det en av de tidligste helseforskriftene i Alle kvinner, faktisk. Det sto et veldig stor annonse. Og der sto det det at det var et bilde da med en mann som satt og spiste, og så sto kona over ham og sa: spis godt, vennen min, enn det er fløte i sausen. Og under så sto det med store bokstaver: slik tar de langsomt livet av deres mann. Det var kanskje en av de første pekefingrene som vi har sett i tidsskriftene på at det var ikke samme hva du spiste. Det kunne være usunt med så mye fløte i seg. Og det smakte det aldri så godt. Men så kom det en reklame en dag. Og dere som nå det er ikke eldre enn meg, men som er like gamle i hvert fall. Jeg var mye eldre enn meg, så det er. Men uansett, det spiller ikke mye rolle. Men det kom en reklame for vaskemiddel. Det var et vaskemiddel. Jeg tror det var Sol som var det mest brukte vaskemiddel på den tida. Men så kom det et nytt vaskemiddel som heter Blenda. Og så stod det at Blenda vasker hvitere enn Sol. Det kom et begrep som heter Blenda hvitt. Og du fikk se to bilder, ei av ei dame som hadde vaska med Sol, og der så jo vasketøyet selvfølgelig litt grått ut. Og så ei dame som hadde vaska med Blenda. Og der var det litt vanlig å vaske tennene med Blenda òg, for det lyste hvitt imot oss fra bildet. Se, Blenda vasker hvite. Nå skal du legge merke til en underlig ting. Det sto ikke: hvis du vasker høyre ditt med Blenda, vask
skulle bära vidare en tron. När det stod, Blenda måste vidare en tron. Slik är Blenda, det är ett bättre, mer effektivt flaskepulver. Det har en större rensekraft. Tror du att Olavi trengte att höra att hon måtte vaske tøy i Blenda för år sedan? Hon sprang där på butikken fortare än Samuel där på 8 vägmånga. Och köpte Blenda, kan du veta. Det var faktiskt inte så länge, jag tror det gick tillbaka till Sol, men det är en helt annan sak. Men reklamen för detta vaskemiddel ville si noe om hvordan dette vaskemiddelet virket og var. Og derfor løp mor mi på butikken så fort hun kunne. For å få tak i dette vaskemiddelet. Jesu Kristi, hans sønns blod, renser oss hvitere enn snø. Du trenger selvfølgelig ikke vete at da må du bruke det første er da innlysende. Men hvis du er i den stand og stilling at Guds hellige lys, slik som det står i begynnelsen av teksten, dersom vi vandrer ut, har fått lov til å vise deg hvor nødvendig det var at du fikk en hellig og rettferdig renhet, så du kunne stå for Faderens og Frelserens øye på den siste store dag, så vet du også hva det er som må til for at du skal kunne møte din Gud på den siste store dag. Jesu blod er slik, jeg håper å si enten du tror eller ikke, at det er i stand til å rense synderen. Så han blir hvit som snø. Jeg og min far, vi sang en gang duett. Jeg husker alltid at særlig når jeg begynte å bli eldre eller voksen. Jeg var ikke enda da blitt en kristen, men det var tungt å stå og synge denne sangen. Duett med min far, o gjør min sjel, hvit som nyfallen snø. Jeg kjente på det at jeg var ikke der. Jeg hadde ikke en slik sjel. Jeg hadde ikke en slik stand og stilling at jeg egentlig, og jeg sto egentlig der og sang noe som jeg ikke egentlig ville. Jeg ville ikke bli renset av is og nyfallelsen. Jeg ville ikke bli frelst. Jeg ville ikke bli kristen. Jeg ville leve ungdomslivet fullt ut. Jeg ville spille i landforkester som trodde har ikke gått, men har det gøy. Men nå kom det trass meg hjemme. Og jeg begynte å forstå etter hvert. Skal jeg kunne stå for Guds åsyn på den siste store dagen? Skal jeg finne fred i hjertet? Skal det bli slik for meg at jeg kan legge meg hver kveld og vite at jeg kan sovne inn like så vel i den nattlige jordiske søvnen som i den evige søvnen, trygt og med Guds fred og med Guds kjærlighet og barmhjertighet over mitt liv. Ja, så måtte jeg skjule meg i dette blodet. Så måtte jeg gjemme meg hos ham. Så måtte jeg fly i Guds hand. For du vet, den som vil fly fra Guds nede, har bare ett sted å fly. Og det er inn i hans hand. Blodet, Jesu blod, Jesu rettferdighet, som det står om i vers 9, det er Guds åpne fang. Ikke bare er det Guds åpne fang, men det er Guds åpnede fang. For den var ikke åpen. Men Jesus Kristus, da han betalte med blod, da han tok straffen, da han betalte en løsepenge som holdt, og som var nok for all den gjeld og skyld som du har innenfor den evige Gud, som består i å holde fullt og helt og rettferdig Guds lov,
så du enda til blir stående fremfor Gud, like from, hellig og rettferdig og ren som Gud selv. Går det an? Ja, på en måte. Ved at du har en stedfortreder. Et stedfortredende blod. Noe i menneskeslekten som Gud regner med. For vi ble syndere og falne mennesker ved ett menneskes fall, står det. Men vi kan få del i slektskapet i en ny slekt. Hvis Gud ved evangeliet om sitt blod får skape troen i ditt hjerte. Blir du en av de troende, en av de som løper til dette blodet, til denne kilden, så du får del i den kjortelen som det står om, som er tvettet og gjort ren i lammets blod. Jeg skal vite det at det er en fast og sikker sak at dette blodet, som jeg nå har fortalt deg om hvordan det er, det skal du aldri bli til skamme om du søker hen til det. Det er i stand til å tvette bort hver flekk, hver plett, hver lyte. Det renser fra all synd. Det står i presens. Det står ikke hverken i fortid eller i fremtid. Det står i nåtid. Det er noe du trenger daglig. Det er noe du trenger å få lov til å tro. Det er noe du trenger å få lov til å ta din tilflukt til. Alle vi som er her, og vi har vært kristne i mange år, eller i få år, eller du kanskje enda ikke har våget å ta steget fullt ut, men du skal vite, dette blodet holder deg ned. Dette blodet er sterkt nok til å stoppe ropet ifra Guds dom og vrede. Du vet at Kain og Abel, de kom i klaveit, som vi sier på Vestlandet, med hverandre. Og det skjedde det at Kain slo sin bror i ren besynnelse. Så spør Herren, hvor din bror? Og Kain, han svarer egentlig ganske frekt til å ha med den evige Gud å gjøre. Er jeg min brors vokter? Spør han. Og da svarer Herren han noe som bør få det til å gå galt med over ryggen på noen enn hver, som en dag skal møte Gud på den siste store dagen. Din brors blod roper til meg fra jorden. Det gjelder all synd du har begått. Det gjelder all urett du har begått. Det gjelder all synd som er begått. Ja, det gjelder all den syndighet, den ubarmhjertighet, den ukjærlighet og det hat som enda banker i ditt gamle menneskehjerte. Det skal ikke mye til en armesak, eller hva det måtte være, så kjenner vi på det om vi har kalt oss kristen i mange år, at det får da være grenser for hva jeg skal tåle og finne i. Men hvis jeg ser på Jesus, han som ikke skjelte igjen og ble uskjelt, han som ikke slo igjen. Han som ba for bødlene på Golgata kors. Herre, forlat dem, for de vet ikke hva de gjør. Du store verden, altså hvor jeg kommer til skammen og til kort. Hvordan i all verden skal jeg kunne stå for Gud? Med en rettferdighet og en renhet slik som han. Ditt urettferdige, syndige blod, og roper til Gud, og krever straff og dom over dine synder, over din syndighet, over ditt fall. Men jeg er så glad for det at hvis vi går til Hebreerbrevet, så finner vi et svar på dette problemet. Der står det slik i et av jeg tror det er det 9. kapittel utover. Så står det slik at
men Kristi blod. Roper høyere enn Abels blod. Hva er dette for noe? Hva roper Kristi blod om? Om frihet. Om frifinnelse. For da utførte verk som ikke mitt og ditt blod, og ikke min og din gjerning, og ikke min og din innsats skulle føre til. Det har vunnet tilbake retten, rettferdigheten. Så det står i Johannes evangeliet, det første kapittel, vers 14, og utover at ordet ble kød og tok bolig blant oss. Og alle dem som tok imot ham, dem ga ham rett til, makt til, å bli Guds barn. Den makten ligger ikke i at jeg tok imot ham, men i det jeg tar imot. Jeg tar imot det blodet. Og det er rett, den rett som dette blodet har vunnet meg. Og som det står i Efeserbrevet, første kapittel og vers 7, at i ham har vi forløsningen ved hans blod. Og hva er det? Jo, det er forlatelse, eller om du vil, renselse fra synden. Nå kan vi synge med en av de gamle sangene i sangboken. Ren og rettferdig, himmelen verdig, er jeg i verdens frelse av Gud. Ordet forkynner at mine synder kommer han aldri mer i. Å, jeg er frelst og salig fordi sønnen har gjort meg virkelig fri. Fri fra nøden, dommen og døden. Amen, halleluja. Kan du synge det? Tror du det? Er det din tilflukt i kveld når du går hjem og skal legge deg og sove? Ingen av oss vet om vi våkner igjen. Men tenk å få våkne hos han. Tenk at det finnes et blod som roper høyere enn mitt syndige urene blod. Tenk at det finnes et blod som roper om frelse, om frihet, som krever Gud for det offer han har gitt, så jeg kan gå fri. Det står, for Kristi blod roper høyere. Men i grunnteksten så er det egentlig brukt et enda sterkere uttrykk. Det roper slik at det forstummer. Det overdøver Abels blod. Så det kan ikke lenger høres i himmelen. For den som har Kristi blod over sitt liv, kan ikke lenger høres noe rop om dom og straff. Bare om frelse. Om frihet og renhet og rettferdighet. Det er ikke veldig saker her. Tenk at det skjedde på Golgata kors, da vant Herren Jesus seier. Da utslettet han mine synder som en tok. Kristi blod gir full oppreisning. Om du vil når du kommer hjem, så kan du notere deg ned Kolossenserbrevet, det første kapittel, vers 19-23. Og jeg skal bare slå opp ganske fort i Hebreerbrevet, og det 10. kapittel. Nå skal jeg lese det for deg til slutt. At vi har frimodighet på grunn av Kristi blod. Og da leser vi Hebreerbrevet 10, vers 19-22. Hør her. Derfor, brødre, har vi frimodighet til å gå inn i helligdommen ved Jesu blod. Vi har en ny og levende vei som han har innviet for oss gjennom forhenget, det vil si hans kjød. Og siden vi har en ypperste prest over Guds hus, så la oss komme nær med et sannferdig hjerte i troens fulle visshet, etter at vi har fått våre hjerter overstenket, og på den måten blitt renset fra en ond samvittighet, og også har fått våre legemer vasket med rent vann. I Guds Herres ord. Herre Gud, himmelske Far, hjelp oss til å finne
og til å løpe til og skjule oss i denne rensningskilden.